Ladies and gentlemen, this fight will be 3 rounds of 3 minutes according to Showtime rules. And the referee of this match will be Mr. Guillaume Umeda. And this fight is sponsored by Super Pro Subway Resort. Ja, det her blir spennende. To meget rutinerte fightere. Poyensuk Superpro Samui, som også var boelaget for Thailand i boksing. Men vi vet jo også at Andy Sauer har jo veldig bra teknikk i det meste. Så jeg gleder meg til det her. Kampen i gang. Skjevent Samui. Kom, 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 roper Ubeda. Han beveger seg flott tilbake der, Sauer. Ja, veldig avventende her. Litt anspent kanskje fra thailenderen. Han har jo litt mer hoppende stil, Andy Sauer. Og han har jo et veldig godt blikk. Ja, fin høyre til kroppen der fra thailenderen. Han prøver å komme inn med en 1-2-kombinasjon der, Andy Sauer. Skaller de skikkelig sammen. Og Sauer kommer på vei inn der. Vi ser Andy Sauer prøver å peile seg fram. Får et kne i skrittet der. Og da gjør man sånn etterpå. Så setter man i gang kampen. Ja, fin venstre til kroppen der fra Sauer. Shootboxing bokser sin Andy Sauer, slik han alltid har gjort. Og det var den første runden. Det skjedde ikke så mye. Thailenderen var veldig avventende. Jeg tror det kommer til å løse seg opp. Ser vi Andy Sauer peiler seg inn.
please. Og da andre runde I gang. Så får vi se da om det blir noe mer action her. Jeg ganske sikker på det. Jeg liker å være aktiv Andy Sauer. Ja, fin kryss fra Hojonsuk. Bra 1-2 kombinasjon fra Sauer. Bra rundspark der fra Hojonsuk. Blir stående I tett dobbeltgard thailenderen og venter på Sauer og treffer godt til siden på kroppen der når han skal inn. Sauer vil frem. Prøver å jobbe litt inn I klinsjen der, men ingen av de får noe spesielt ut av det. Tunge spark fra Hojonsuk. De kommer veldig tett ofte her nå. Ja, få tilsnakk her nå på Hojonsuk. Siste gang, hvis ikke så trekker jeg deg poeng. Finner ikke helt fram her, Andy Sauer. Vanskelig å møte, og vanskelig å treffe rent på Hojonsuk Superpro Samui. Det var den andre runde. Det klart for den tredje runden. Round 3. Og det har vært en litt rotete kamp, vil jeg si. Tungt I kroppen der fra Hojonsuk. Så skaller de igjen. Ja, det veldig vanskelig å møte her på Hojonsuk.
sjelden jeg ser Andy Sauer få så lite flyt I kampen sin. Men det blir oppstykket hele tiden. Det av taktiske årsaker fra Pojonsuk sin side. Ikke noe mer holding. Fighting vil UPB da ha, og det de ikke alene om å mene. Treffer med noen fine krysser der, Pojonsuk. Sauer går rett inn. Holder der med en gang Sauer kommer inn. Nå må vel kanskje Juppe Beda gi sin første advarsel, synes jeg. Og det gjør han her. Trekker et poeng da fra Pojonsuk Superpro Samui. Og det synes jeg helt synes jeg var helt riktig. Holder hver gang Sauer kommer inn, og det selvfølgelig ikke lov. Han fikk mange muligheter før den første advarselen kom. Til tre slike advarsler så det disk. Men han kan selvfølgelig få en del tilsnakk før den tid. Så kommer de tett og skaller igjen. Men jeg synes det Andy Sauer som prøver og prøver hele tiden, og han skal ha for det, og det legger dommerne merke til. Veldig lite interessert I å fighte her på Pojonsuk. Og det ikke mange sekunder igjen. Så skaller han også en gang til Pojonsuk, og det ble litt av en merkelig kamp det her. Litt rotete, og Pojonsuk Superpro Samui gjorde det veldig vanskelig for Andy Sauer. Jeg mener at Sauer vant det her, men vi skal overlate det til dommerne. Jeg synes... Pojonsuk var alt for mye spoiler, rett og slett, til å skape noe god kamp. Og så skal man også ha for at man prøver hele tiden, og det synes jeg Sauer gjorde. Og den advarselen til Pojonsuk I den tredje kan også være avgjørende. Taper mest sannsynlig den tredje runden på grunn av det. Da skal vi høre hva dommerne har kommet frem til. Ladies and gentlemen, we have a winner in this match by unanimous decision from the red corner. Ja, Andy Sauer tar en fortjent seier her.